Velkommen til en ny video på vår YouTube-kanal, og vi skal spille litt mer, hva var det heter? Pokken Tournament, men jeg kaller det Pokémon Tournament. Ok. Ok. Jeg tenker jeg setter på skal du kjempe mot? Blaziken, og du skal kjempe mot... Cubone, dig det nå. Vi skal lage to episoder i dag. Han spiller, og så den andre jeg spiller. Jeg var Cubone. Og sånn. Egentlig så burde du ta Snivy og Lapras. Ja, men jeg gikk ikke. Han kan få den her da. Standard, siden jeg ikke... Standard! Og så velger jeg et map. Skal du ta... Why not? Frickin' lava map! Ja, som vi sa på din første video. Jeg bløys ikke, men nå skjønner jeg ingen controls eller noen ting, men... Det... Ja. X! Y og Y er også... Er for å slå, men... Når... Når du får fullt superpower, da trykker du på R og L samtidig. Shit. Og så er A et angrep, men du burde ta X. Oi da. Å herregud! Woo! Au! Vent! Det er faktisk... Det står faktisk en video av Pokken Tournament i YouTube. Det står det nå. Pokken Tournament Special View. Oh shit, han har cut den. Herregud. Hvordan gjør man ting? Åja, det er... Selvfølgelig, hvis dere har glemt det, så er det kun tre kamper. Hvordan klarer han det der? Jeg vet ingen controls oss, herregud. Du vet noen. Nei! Jo, jeg sa jo det! Ja, men jeg vet ikke hva du mener med de knappene. Hva er liksom R? Å, det er der da. Det er det jeg sa også. X er et angrep, A er et angrep, Y er et angrep. Ja, Mega Utrykling, og ha Mega Utrykling selv, og søren. Blaziken! Mega Blaziken! Og jeg har en ting. Når du blir Mega Utryklet, så kan du trykke en til for å gjøre Special Power, men jeg tror ikke det virker lenger. Jo, det virker det. Åh, du klarte det! Du klarte å ta han! Du får ikke excellent, men... I'm speedy alpha. Lord! Du får mer liv hvis du slår ham. Hvis han slår deg. Du fikk great. Hiya! To battler til. Hvordan sender man ut Cubone egentlig? Nå må du trykke på L. Hvorfor gjorde jeg ikke dette før da? Ja, hva er L? Å sende ut Cubone. Ja, men hva? Hvilken knapp? Det er... Der! Skjer det, Cubone? Fikk han knockout nå? Skeptile 2. Nå får du en ekstra runde. Sånn fordi at du har to og... Nei, han har to, ja. Skjer det, Cubone? Ok, tredje runde. Ah, shit! E.
egentlig så er dette en runde bare med tre runder, men det trengs. Woo! You're idiot and thank you. Wow. Nei, jeg bomma! Sit down. Bomma du? Nei. Ja, jeg bomma på det første. Lol. Oh, herregud. Han der powerful. Åh, du kan klare dette. Han mega... Nei, nå han ikke. Lol. Bare tro. Jeg vet det høres ut som en platteplakat, men det sant. Nei, han kan ikke... Ok. Fenneken. Cubone. Du kan tilkalle Cubone. Han. Nei, ja, topp. Han har ti. Ja. Oh, shit. That was close. I will try Diglett this time. Du mener Pingle Dick? Ja. Hello. Han er jo en dildo uansett. Ja, han er jo en dildo under bakken. Han er jo tydeligvis bedre enn Cubone. Vent! Det er landets dildo. Det er Pokémon-landets dildo. Jeg må fikse grafikken igjen. Vet du hvordan man fikser den? Ja. Han har jo dritmye med livet her. Kom igjen, Diglett! Skjedde igjen det. Cool! Lol! I catch you right here. Winner! Det sensorerer penisen hans. Ok. Nå er vi ferdig med alle rundene. You earned a new title. Change Pokemon for the next battle. Ok, da skal du spille, så er jeg kameramann. Du trykker på next! Ja, men du kan battle nå.